Eilig Sestene fra Sørlandet, og dette er den 13. vloggen min fra koronatida. Nå har jeg ordentlig påskeferie. Det er rart, men det er godt, og jeg tror at jeg skal klare å finne nok å fylle tida med. Jeg har en utfordring, vet jeg, når en ikke har faste ting som en skal gjøre, for eksempel gå til jobb. Så det er lett å bare bli sittende, så jeg skal prøve å finne litt fysisk aktivitet som jeg kan holde på med disse dagene. En ting som jeg likevel skal ta meg tid til, heller enn å sitte og scrolle på mobilen alt for mye, er å lese, selvfølgelig. Jeg heter jo ikke Lesehesten fra Sørlandet for ingenting. Så her har du en bunke med bøker som jeg kanskje kommer til å lese i løpet av ferien. Ellers så prøver jeg å finne litt fysisk aktivitet. Noe som kan være for eksempel rydding ute. Jeg har gått og plukket litt søppel av og til. Såkalt plogging. Bare at det ikke er så mye plogging som plåing. Altså gåing med søppelplukking. Men så synes jeg også at det er veldig gøy å bevege seg til musikk. Og det er helt uhøytidelig og veldig uelegant. Men jeg har øvd litt på noe som heter Bli hjemmedansen. Så hvis jeg tør, så skal jeg legge ut noen klipp fra dagens sesjon. Ellers så vil jeg virkelig anbefale å gå inn på den videoen med de virkelig gode dansere som gjør dette. Så kanskje du lærer dem. Og så får vi se om det blir noen flere danseøkte eller andre typer fysisk aktivitet. For eksempel yoga, som jeg har fått en utfordring om. Jeg håper at du som ser dette klarer å finne en god balanse mellom hvile og fysisk aktivitet, sånn som det passer deg. Uansett hva du finner på, så håper jeg at du får noen fine påskedager. Og så se oss med igjen. Ha det! Triumf for eldre!